Alle kjemikalier som kategoriseres som farlig avfall skal samles opp i egnede beholdere og merkes med korrekt avfallsstoffnummer. Når en beholder er full, bringes kjemikalien ned til kjemikalielageret. Det lokale kjemikalielageret i bioteknologibygget i KBN er lokalisert i kjelleren i B-fløyen. Sørg for at kjemikaliet er korrekt merket og sett det på egnet sted